dance on Saturday night, getting wasted, telling lies, laughing hard enough to make me cry. We were reckless, foolish kings, wouldn't want to change a thing, but I wasn't man enough to say goodbye. Jon, ja. Taper på tre bokstaver. Taper? Ja. Jon. Jon. Brass det med en klasser. Bestemor og mi pleide å si hvis man tappte, kom på siste plass, oh. Så ble den jumbo. Jumbo, ja. Nei, passer ikke. Men det... Finns det en forkortelse for jumbo? Jum. Det det han sier. Jum, ja. Det må det være. Ja, da skriver jeg backfall jod. Da det litt jum på jum. Ser du på skam, Hansen? Ikke å si det, da. Skamløs? Ser jeg egentlig på noen der... Dagsnytt 18-reportasjer. Greier om noe politikk og sånt. Noe greier om... Det så artig med politikk, egentlig. Veldig sånn viktig, viktig med politikk. Du har gått løs på påskekryssen, ja? Ja, da. Det synes jeg var tidlig. Jo, men det jo sånn. Godteri til 2,90 på Reman og sånt, så da det jo litt om påsken, tenker jeg da. Ja, det sant det. Jeg skal prøve å se på nyheter hvis det Nei, sorry. Come on, come on, come on. I love my life. I love music.